17. oktober markerer Unio likelønnsdagen Equal Pay Day. Men Norge jo et av de mest likestilte landene i verden. Trenger vi en slik dag da? Svaret ja, det gjør vi. Men de fleste vet ikke hvorfor. La oss gå igjennom de vanligste påstandene om likelønn. Påstand. Vi har likelønn i Norge i dag. Nei, det stemmer ikke. Likelønn i Norge handler om mer enn lik lønn for likt arbeid. Likelønn handler om at både kvinner og menn skal få lønn etter utdanning, kompetanse og ansvar. Slik det ikke i dag. Påstand. At kvinner tjener mindre enn menn fordi de har lavere utdanning eller jobber deltid. Nei, det stemmer ikke. Kvinner faktisk i flertall ved universiteter og høyskoler, og har vært det lenge. Likevel tjener en ansatt med inntil 4 års høyere utdanning, og som ansatt i et kvinnedominert yrke i offentlig sektor, bare 80% av det en mann med tilsvarende utdanning som jobber i privat sektor gjør. Påstand. Likelønn sånn kvinnegreie. Nei, det det ikke. Menn jobber også i disse yrkene, men de få, og vi ønsker flere av dem. Fordi menn jobber fortsatt i typiske mannsyrker i privat sektor, og kvinner i typiske kvinneyrker i offentlig sektor, kan det derfor virke som likelønn en kvinnegreie. Påstand. Ta tiden til hjelp, så ordner dette seg. Nei, slik det ikke. Likelønnsgapet urovekkende stabilt, og har vært det de siste 20 årene. For å forstå en av grunnene til likelønnsgapet, må vi se på historien. Da kvinner gikk ut i arbeidslivet, gikk de til yrker som sto dem nærmest, og som de kunne kombinere med barn og familie. Det var mennene som forsørget familien, mens kvinnene liksom bare skulle spe på familieøkonomien. På tross av at kvinners roller har endret seg drastisk, henger fortsatt ulikheten i lønn igjen. Alle regjeringer har vært opptatt av likelønnsgapet, men ingen regjering har vært villig til å gjøre noe med det. I lønnsforhandlingene hvert eneste år kjemper Unio for at disse gruppene skal få mer lønn. Vi kan ikke akseptere at likelønnsgapet aldri blir gjort noe med, eller at våre barn og barnebarn skal vokse opp med samme verdsettingsdiskriminering. Derfor trenger vi Equal Pay Day. Vi må utfordre oss selv, politikere og arbeidsgivere til å ta tak i problemet. Bli med og marker likelønnsdagen Equal Pay Day den 18. oktober.